Stormester Dahl, du tar hjem en seier i Seefeld Sjakk International Steel Championship. Hva føler du nå? Ja, det var helt horribelt parti av meg. En grei åpning med konge D4, tårn, O5. Men så kludret jeg det til skikkelig, bare helt i mitt parti. Det var helt hoppest, så men heldigvis så gjorde motstand med en kjempebok på slutten der, og det bare, ja, var greit. Jeg tror det var greier enn mye, men det var enda en bok, og ja, men sånn skal ikke skje. Det er bare alt for dårlig. Ja. Føler du noe spesielt når du tar hjem en seier som det her? Nei, altså, hva du skal si da? Det er bare for dårlig spill. Det er jo greit nok med et poeng i dag, men jeg må bare opp med gamet mitt, spillet mitt. Det går for mye tanker, og det er det for dårlig, rett. Så jeg må bare... Det er kjøpt da. Dette er tingen, altså. Blir det noe bedre? Ja, nå må det bli bedre. Du tror det er det? Ja. Er det masse? Ja, det var en tannetur, det. Full fast.